Takk for muligheten til å drodle rundt et tema jeg trodde var veldig enkelt. Da Odd Einar Dørum ringte meg i sommer og utfordret meg, så sa jeg at det er klart jeg skal si noe om. Og de innleggene som har vært så langt har jo vært veldig i nuet. Jeg er jo da utfordret til å si noe om hvordan framtiden skal bli. Og så får vi nå se da, når jeg har holdt på i cirka en halvtime, om jeg har greid å få fram noen refleksjoner i forhold til et ganske spennende tema. Tar vi utgangspunkt i begrepet kriminalitetsbildet, så kan vi vel kanskje se for oss to bilder ved siden av hverandre. Det ene har vel de fleste en oppfatning av hva er. Det er jo ikke tilfeldig at det er et barn her. Så kan man selvfølgelig tolke uttrykket slik som man vil, men tolkningsmuligheten er jo ikke så veldig mange, kanskje. Så går vi over til det non-figurative bildet, som jo også er et bilde, men som det er mye mer krevende å finne mening i. Men det er sikkert en mening. Meningen den kan endre seg fra gang til gang. Man ser bildet, og det vil også være ulike oppfatninger av hvordan det skal tolkes. Og det er vel kanskje litt i den retningen jeg vil prøve å reflektere knyttet til framtidens kriminalitetsbilde. Det er som sagt ganske mange angrepsvinkler her, og jeg har brukt mye tid på å konferere med kollegaer, bekjente, hvordan skal jeg nå angripe denne tematikken. Jeg fikk nå en liste av Odd Einar Dørum på telefon, og den har jeg nå tatt hensyn til. Men noen sier til meg, du må si noe om cybercrime. Det er viktig. Jeg hadde en meget interessant samtale med et av rådsmedlemmene i går under middagen, hvor hun hadde en masterstudent som skrev en oppgave om den virtuelle verden. Så sa jeg, spiser man mat der? Altså, hvordan opptrer man der? Er det mulighet til å bli kriminell der? Ja, det er sikkert det. Er det muligheter til å gjøre kriminalitet, så blir de tatt vare på. Men jeg har ikke tenkt å gå inn i cybercrime. Man kan selvfølgelig også bruke tid på å framskrive alle mulige trender. Altså, hvordan er det i dag, og vil de utvikle seg på en bestemt måte de neste 20-30 årene? Det er masse trendrapporter. Men jeg synes det er ganske interessant, da, og det har vært nevnt av flere taler i dag, da den gamle høvdingen Håkon Lie ble skuffet fordi at folk fremdeles var kriminelle når alle hadde fått det de trengte. Altså det ideelle samfunn hvor alle fikk dekket sine behov skulle jo ikke generere vinningskriminalitet, men det har jo ikke slått til. Ganske interessant. Og hvilken verden er det vi egentlig snakker om? Vi har jo, vi som er i Justisdepartementet har brukt mye tid på å beskrive politiets arbeid med organisert kriminalitet. Vi har nettopp vært i en høring i Stortinget hvor Riksrevisjonen har jo meninger om så mangt. Også vårt arbeid med gjelder bekjempelse av organisert kriminalitet. Men det er jo ikke bare det vi snakker om i fremtiden. Jeg synes veldig mange av de perspektivene som har kommet frem her i dag, er jo nettopp det nære. Individnivå, samfunnet, lokalmiljøer. Ja, jeg regner jo med at samfunnet fremover også vil bestå av mennesker som bor i små miljøer, og det tror jeg er ganske viktig at vi også har det perspektivet for oss. Det er ikke bare de store busene, den organiserte kriminaliteten som vi skal forholde oss til, det er flere ting. Og her kan man også velge perspektiver. Så hvordan skal man male et bilde i dag hvor motivet ligger noen tiår fram i tid, altså dette berømmelige kriminalitetsbildet, og hvor lett er det å spå om framtiden? Det får da være oppspillet mitt når det gjelder innlegget. Jeg skal prøve å belyse det gjennom noen tilnærminger.
og har hatt litt moro av å gå inn i gamle dokumenter og utredninger i forbindelse med dette innlegget. Og hvor gode var man tidligere til å beskrive den situasjonen vi har i dag? Ja, det kan være et godt perspektiv i forhold til å problematisere framtidens kriminalitetsbilde. Skal si litt om et dokument som mange av dere kjenner fra tidligere. Og hvem er det som maler bildet? Hvem er det som egentlig har definisjonsmakt til å beskrive virkeligheten? Det har jeg også lyst til å si litt om. Vil bildet alltid reflektere verden slik den er, eller ønsker man å male et annet bilde fordi at verden ikke er slik vi ønsker at den skal være? Det er helt klart at når vi skal tegne eller male fremtidens bilde, så må vi lære av gode forebyggende tiltak. Jeg skal ha en liten gjennomgang av det, bare noen eksempler. Avkriminalisering, er det slik at de handlinger som begås om 20-30 år er kriminelle da? De er ikke kriminelle i dag. Og for å si det litt sånn flåsete, hva vil vi akseptere av kriminalitet? Skal vi ha et samfunn, og det skal jeg komme litt tilbake til, hvor vi ikke kan få lov til å være litt kriminelle? Ja, tror du jeg har blitt gal nå? Nei, jeg jo ikke det, men jeg tror jeg skal komme tilbake til det. Og så må jeg være litt optimistisk på slutten. Hvilken vei skal vi gå for å komme fram til et eller annet bilde som kanskje ligger midt imellom de to motivene som jeg var inne på innledningsvis, nemlig denne kvinnen og den non-figurative. For de av dere som har vært i dette systemet noen år, så kjenner dere meget godt til politirollemeldingen som kom som en NOU i 1982, og som på mange måter har vært et sånt dokument som trekkes fram hele tiden. Det ble skrevet en ny politirollemelding, og den tror jeg du hadde ansvar for, rådsleder, hvor det også refereres en del til det gamle dokumentet. Men det er ingen tvil om at det var jo, hva skal jeg si, vær litt forsiktig, det var jo 68-erne og 70-talistene som satte sitt preg på denne meldingen. Det er litt interessant. Det var meget oppegående mennesker som den gangen satt og skulle blant annet beskrive utvikling, roller, hva man skulle drive med. Og jeg kan jo nevne noen navn her. Kai Ekanger, Nils Kristi, Eva Kolstad, Erik Kosberg, Leif Hagevik, Olav Klepp, Rigmor Wesenberg, Birgit Tvete Berger, Fritjof Gripne. Og Stein Ulrik, som var en god kollega også, var jo sekretær. Det var et ganske banebrytende arbeid som de gjorde den gangen. De leverte denne rapporten da i 1982. Det står ikke et ord der om den teknologiske utviklingen. Det står ingenting om åpne grenser, så vidt jeg kunne se. Jeg har heller ikke greid å lese ordet organisert kriminalitet. Det er litt interessant, fordi Berlinmuren den falt i 1989, og som har generert store endringer for oss. Men meldingen hadde et meget godt forebyggingsfokus, det er det ingen tvil om. De var langt fremme, som det vel har vært nevnt tidligere i dag av Erling Børstad, når det gjelder forebygging. Jeg tenkte, man må vel ha et forhold til dette med åpne grenser, at mennesker flytter, beveger på seg, og da fant jeg en overskrift som jeg synes var interessant. Der står det nemlig om folkeforflytninger, tenkte jeg. Her var man litt føre var. Og så leser jeg, i dagens samfunn forflytter folk seg mer enn før. Dette gjør at ordenstjenesten ikke alltid kan baseres på patruller som har nær kontakt med folk der de bor eller arbeider. Det de beskriver er jo nordmenn som drar på ferie i Norge, og som da okkuperer Hemsedal og Tønsberg og lager mye fyll og brokk om sommeren. Det var det de hadde fokus på da, og det er ikke noe galt i det. Jeg trodde kanskje det var litt om flytting på tvers av grenser og sånne ting.
Og jeg tar ikke opp dette for at noen skal gjøres til latter. Jeg tar det fram fordi det viser hvor vanskelig det å spå om fremtiden. Ja, jeg som da kommer fra Politihøgskolen, og de av dere som mine gamle gode kollegaer har hørt meg holdt noen innlegg før, vet at dette et av mine yndlingsbilder. Det var vel, jeg vet ikke om alle kan se det, men det da en flott arisk mann som det står Made in Norway på brystet på, som idealet på, på politimannen den gangen. Det var vel omtrent på den tiden jeg begynte, vil jeg anta, så det var noen idealer kanskje sånn. Hvordan hadde det gått for en rektor på Politihøgskolen i dag å bruke et sånt bilde i forhold til rekruttering av politifolk? Jeg hadde nok fått en samtale nede i sentrum, vil jeg tro, hvis jeg hadde vært rektor i den perioden. Jeg ganske sikker på at de som lagde denne reklamebrosjyren ikke tenkte på at det kunne være noe galt. Men det viser jo egentlig hvor fort tida går. I dag har vi jo helt andre idealer, en helt annen inngang i forhold til hvem vi ønsker å ha inn i politiet. Men jeg synes den egentlig ganske kostelig, det bildet der. Jeg har brukt det i mange sammenhenger. Men det sier noe. Dette med definisjonsmakt var jeg inne på innledningsvis. Hvor det kan være hensiktsmessig å beskrive kriminalitetsbildet annerledes enn det reelle. Vi vet at noen land som vi kjenner til, har kjempemessige narkotikaproblemer, men de har ingen narkomane. De kan være korrupte, men de har ikke noe problem med korrupsjon. Og da vil jo også dette bildet kanskje lyve litt når det skal males. Og grunnen til at jeg tar opp akkurat dette temaet, det nemlig noe som ganske interessant, også i denne NOU-en fra dette politirådutvalget. Den gangen var det veldig mye diskusjon om antiterrorpoliti i Oslo. For det dere som har vært i manesjen noen år vet at det var ganske harde kamper den gangen. Beredskapstroppen ble jo ansett for å være en maktbastion som var ustyrlig og som skapte masse oppmerksomhet. Jeg vil tro særlig politisk, jeg var ikke politiker den gangen. Men det som litt interessant å se, for det nemlig en særuttalelse fra noen i dette utvalget, som helt åpenbart ikke ville ha dette antiterrorpolitiet, men måten de bruker for å skrive antiterrorpolitiet ut, det jo å si noe om frykten for terrorhandlinger. Og jeg synes det litt, jeg tenker på den debatten man hadde den gangen ville jo vært helt håpløs i dag. Følgende. Spørsmålet om antiterrorpolitiets stilling vanskelig, men viktig. De fleste beskyttelsestiltak har sine omkostninger. I denne spesielle sak blir spørsmålet om den mulige gevinst ved mulige terroristangrep vil overstige omkostningen ved å ha slike enheter. Vi har en gang i etterkrigstiden hatt besøk av terrorister i Norge, og det var den israelske gruppen som drepte en marokkansk borger på Lillehammer. Saken ble effektivt løst av vanlig politi. Antiterrorpoliti har senere utelukkende kunnet beskjeftiges med saker som ligger utenom grunnen til at de ble opprettet.